Ja, da er vi klar med et nytt kystmagasin som fortsetter der vi slapp sist. Nemlig med å tilberede iskalt. Denne her djupvassfisken som tross i at han ser slett ikke så fin ut, smaker fantastisk flott. Vi skal nå følge kokken videre i hans arbeid med å framskaffe nydelige retter basert på iskalt. Og vi har invitert gjester som skal få smake på herligheten. Det som er litt artig med iskalten, det er at hannfiskene, de kan faktisk lage lyd. De kan knurre. Og det er på grunn av at de har en spesiell muskel att med svømmeblæra. Og så gjør etter at de kan lage den lyden, og det tror de kommer av etter at de skal tiltrekke seg ho iskalten. Da skal vi lage en pannestekt iskaltfilet. Og da skal vi ha mandler som garnityr. Det er litt spennende. Mandelflan. Da tar vi et passende stykke med iskalt. Skjær vekk det røde. Sånn. Og så skjær vi den på skrå. Og det er fordi at vi ønsker at den skal bli godt gjennomstekt. Denne skal vi panere i mel, tilsatt salt og pepper. Så skal vi steike den til vi får en sprø skorpe på den. Hvordan er det å jobbe med denne fisken her? Fisken er veldig fin å jobbe med den. Det er en mager fisk, og faktisk ligner litt på torsken, men mye mer smak på enn torsken. Fette gyllen, sånn. Så legger vi fisken. Sånn. Passer vi på varmen nå etter vi snudd den, at det ikke blir for varmt. Hvor lenge steiker du den nå? Ja, vi steiker den 3-4 minutter på hver side. Da har vi tilsatt litt østersopp og champignon. Vi skal ha som garnityr i tillegg til friske grønnsaker. Prøver vi å steike fisken til at den får en lite, sånn, lite grann rå kjerne inn i midten. For du skal ikke steike fisken så lenge at den blir tørr. Okay. Gjelder det all slags fisk? Det gjelder all slags fisk, ja. Det er på samme måte som hvis du steiker en bit for lenge, så blir den også tørr. Så legger vi fisken på midten. Det er nesten som et litt kunststykke der. Ja, vi må prøve å få litt farge på det. Og så kanskje ikke anrette på den tradisjonelle måten som alltid blitt gjort, at hovedingrediensen skal ligge ut i ene kanten. Hovedingrediensen er jo midtpunkt i en rett, derfor så legger vi det midt på tallerkenen. Tror du det er viktig for deg som får en slik rett at det ser litt flott ut også? Det mener jeg absolutt. Uten tvil. Sånn. Og så kommer det som er litt spesielt. Det er mandelflan. Det hva sa du? Mandelflan. Her har vi mandler som er skolda og skjært i tynne skiver. Da skal vi bare riste lett på panna, helt til slutt. Så har vi laget en fiskesaus, og det er en smørsaus som er basert på kraft ifra beina til iskalten. Koker vi av beina i en 15 minutter, så siler vi, og så koker vi ned kraften, så tilsetter vi fløte. Og så skal det koke, og så pisker vi da inn usaltet smør. Tilsetter vi litt lime, og så krydrer vi da, så det blir passelig. Sånn. Skal vi lukke luft der og øse. Sausen skal da være blank og fin. Sausen er jo ganske viktig på et slikt måltid. Sausen er viktig, og vær ikke pinete med sausen. Ha på godt med saus. Og da er det klart til servering?
Da det klart til servering, og så serverer vi da nydelig rykende kokte poteter til. Gjerne mandelpoteter. Hva kjører vi nå, Aksel? Det er iskaldt, som er grava, som en alternativ forrett. Så har vi den pannestekte iskalten. Hjelper meg. Hva gjør det så spennende? Med selvfølgelig poteter. Mm. Bare smaker. Ja, her er poteter til. Nå blir vi spent på forsøkskaninen her, hvor du liker dette her. Kjempekanin. Sånn. Er du vant med sjømat? Ja, sjømat, ja, men fisk må jeg litt innrømme at jeg likte ikke fisk før jeg flyttet til Ålesund, så det er Ålesundene som har lært meg å spise fisk da. Bacalao, vel å merke, første gangen. Nå skal jeg garantere deg for å smake en fisk som du aldri har smakt før. Ja. Så er vi spent på testen her. Mm. Oi, kjentes noe godt ut. Var du alvorlig nå? Veldig, kjempegodt. Jeg er litt kresen på fisken da, men den var enormt god. Veldig nydelig. Veldig kvitt kjøtt på. Det er nesten sånn vi sier ned biff i fiskens verden. Mm. Ja, Kari. Det er ingen vei utenom. Nei. Kan du smake på grava iskaldt? Nei, det har jeg aldri smakt før, så det er så spennende. Mm. Det var kjempegodt det tar med. Ja, selv om iskalten ikke så så forferdelig innbydende ut, så var den fantastisk god på smak. Og vi er nå ved veis ende i Kystmagasinet, men vi er tilbake igjen om ei uke, og det håper jeg at også du er. Vi ses om ei uke.